Så hei folkens, så det meg, Hanna, fra Hanna Beauty Girl her på YouTube. Jeg pleier normalt å snakke engelsk i videoene mine, så det føles ganske rart å snakke norsk, men jeg jo nordmann da, så we Norwegian got to do what we have to do. Så kanalen min jo da Hanna Beauty Girl, som en kanal om alt fra fashion, beauty, do-it-yourself-prosjekt, og egentlig bare mye jentete. Så grunnen for at jeg startet med YouTube da, var jo egentlig på grunn av jeg alltid hadde lyst til å gjøre YouTube. Jeg hadde sett på YouTube-videoer så lenge at jeg bare tenkte, hvorfor ikke bare starte da? For å si det sånn, jeg er ingen andre enn rare meg foran kamera. Jeg er weird da, men always gotta express yourself. Jeg synes det er veldig viktig med det med self-confidence, self-love, og bare være den du er hvis du er rar. Bare vær rar hvis du er crazy. Bare vær crazy. Bare vis folk hvem du er. Og jeg er så glad for at jeg har fått muligheten til å være med i et skikkelig bra YouTube-nettverk, sånn som Nordic Screens. Jeg håper dere alle likte denne lille introduksjon-tingen, så make sure to subscribe to Nordic Screens. Det sa jeg på den norskeste engelskmåten ever, men ja, og jeg håper dere vil klikke litt fort i min kanal. Kanskje sjekke ut videoene mine. Kanskje subscribe der også. Stay weird. Love you. Bye!